Ok, så det finnes utrolig mange måter på å spille Fortnite. Det finnes utrolig mange spennende strategier og metoder på å gjøre det på. En ting som er selvfølgelig kongen, det er å alltid å ha Hyrule. Forresten, det som også er kongen, det er å ha Stormmerch. Så hvis du ikke har det, så finner du linken under beskrivelsen. Splashot.no/Nordavind. Og selvfølgelig, garanterer deg Victoria. Vi skal i hvert fall teste ut en god del strategier i dag. Eller skal prøve å teste ut en strategi som jeg tror kommer til å fungere ganske bra. Det er jo alltid å ha Hyrule. Så som dere ser så går battlebussen nesten rett over hjertet av mappet. Det vi skal ta og gjøre er å lande opp på Polar Peak. Vi kan også lande opp på det der viking-tema fjellet der. Men hele ideelle ideen her, det er faktisk å ta oss og lande på Polar Peak. Siden det er, mener i alle fall, det er det høyeste punktet. I hvert fall på toppen her, man kan ta og lande i Fortnite. Men, la meg bare... Ok, greit, jeg skjønner. Men jeg trenger en shotgun. Altså, det her hjelper ikke meg i det hele tatt. Der er shotgun. Åh, jeg tror jeg skal le eller begynne å grine denne gangen, for det skjer en shotgun der, ass. Oi! Der var han, ja. Ok, men da orket jeg på å gi av etterhånd, ass. Virkelig, det gidder ikke jeg. Hvor langt er det opp her, da? Thank you. Var det alt han hadde? Sånn helst her, liksom? Woof! Fytti katta, det er på egne året, ass. Det er virkelig på egne året. Nordavind lever et farlig liv, ass. Spesielt som han utfordrer her nå. Det er skumle tilstander, ass, når Nordavind gjør det der. Den der er veldig god, det synes jeg ikke for deg selv her. Også, Rift Event. Også Rift Event. Han har gått bare der og lurket rundt. Glem da. Jeg vet ikke hvor mye håpet du har igjen, men jeg tror ikke du har igjen mye heller. Sikk ned, vet du. Ja da, vi fikk den ut. Nydelig. Reload den der. Please, kom igjen. Ikke spotte. Wow. Ok, helt ærlig, jeg skjønner på hvorfor du snakket om kompis, det gjør jeg virkelig. Etter å se på det her luten ditt, så skjønner jeg godt hvorfor du snakket om. Uff, skummelt. Seriøst, ikke eneste skudd på andre på denne gang. Der ja, der snakker vi skudd, ass. Der snakker vi skudd, sier jeg bare. Råbra. Er ikke du en annen sniper eller sånn her da? Nei, en shotgun til meg enn dere her skiten der. Det er jo legendarisk kanskje, hæ? Hei. Hey, what? Okay, da bailer jeg for deg. Om jeg står litt og hopper igjen, så begynte jeg fighta helt tatt, egentlig. Kom igjen, ta den. Altså, det er greit, det! Det er greit, det! Kom igjen, da! What? I alle dager. Medkit er bort, faktisk. Hvorfor i alle dager er jeg her på fight hvis medkit er bort? Altså, det eneste er liksom, vi snakker ett skudd, liksom.
Mer eller mindre ett skudd. Noe som helst, vær still. Please. Meds. Jeg skjønte at det kom til dette. Jeg skjønte. Hvor mange spillere er det egentlig uten å komme? Jeg blir helt freaked ut av det her. Jeg er kanskje skjult at jeg satt rundt her da. Det har du. En marshmallow. Nei, jeg reloadet han jo! Vær snill og topp 5 i 10 på deg. Hei, å ha det. Jeg skulle ønske jeg bare kunne gjort det her litt mer cleanere, litt mer finere egentlig på hvordan jeg egentlig spiller nå. Jeg synes ikke jeg er så veldig flink måte å spille taktisk da. Hvis det er jo i hele tatt gir mening liksom. Det er faktisk det høyeste punktet. Det er greit nok. Vi skal opp dit i alle fall. Ikke snakke med noen andre som skal ta oss og ha det jeg har i gang med. Glem det. Altså er det en som skal ha i gang med, så er det meg. Jeg fikk ikke ut noen andre heller, det gjør jeg ikke. Så jeg har en liten jobb å gjøre nå, altså. Nei, ikke... Jeg har en god del jobb å gjøre, også. Er dere der zoomet inn? Trykker jeg på. Thank you, bro. Ok, ja, men da stresser jeg ikke. Hvis jeg har en under meg, og en rett foran meg nå, så stresser ikke jeg det hele tatt. Nei, da orker jeg faktisk ikke stresse i en sekund, eller? Huh. Rett hodet. Bang. Hvem prøver seg? Det der var ikke så veldig smart, Fredrik. Åh, vi gjennomfører også, vet du. Det er for lokka. Jeg hater at vi har under meg, ass. Skal den. Bra spilt. Skal den der. Vær still. Engage på den der. Vær still. Bare engage. Bare engage. Bare engage. Jeg ber, liksom. Og så er han ikke inn i den, vet du. Ok. Det går an, ass. Ok, det her kommer bli spennstig, ja. Det her kommer bli spennstig. To skudd, kjempe.
Jeg må litt av skjoldet vekk, alle faen. Vil du det? Nei! Den da. Hei! Nei. Ok, så det skimen funket. Jeg har hatt high ground, jeg har fått mesteparten av gamet. Herlig ass, råkult. Nikils er ikke så veldig mye på arena, men jeg spilte safe. Jeg fikk av å sikre meg Victor Royale. Deilig ass. Åh, det er liksom krafta fra Stormmergen, jeg kjenner det. Det er krafta. Link har du under i beskrivelsen i alle fall. Spilshop.no/Norvin. Ha det.